Og der har det vært forskjellige begreper inn, og de skal jeg kommentere nå. Skjønning ikke et begrep som Jehovas vitner aksepterer. Det et begrep som de som mot Jehovas vitner bruker frequently. Skjønning. To skjønn har en norsk oversettelse i sky. Staten sier at de velger å bruke det. Men skjønning som, og det som verb da, to skjønn. Men skjønning som substantiv har ikke noen god norsk oversettelse. Det heter ikke skying. Vi har ikke det uttrykket, men på engelsk kan det hete skjønning da, som et begrep. Så langt det greit nok. Men Jehovas vitner aksepterer ikke dette uttrykket. Det derogativt. Altså det nedsettende om dem, og ikke akseptert av dem. Andre bruker det. Det som Jehovas vitner, hvis vi eller altså oppfordrer eller gir støtte til krenkelser som nevnt i dette leddet. Ja. Altså, så det ikke, lovteksten legger ikke opp til en slik juridisk tolkning, skal-tolkning, som du nå argumenterer mot. Det står også oppfordre eller gir støtte til krenkelser. Mener du at det ikke det engang? Ja, altså jeg mener jo, og det følger jo det jeg har sagt, at når vi har sagt at Jehovas vitner legger opp til at den enkelte skal foreta sin vurdering, det jo litt uklart hva staten mener. Mener de at det den enkelte medlem av Jehovas vitner som oppfordrer til det eller utfører det, eller det Jehovas vitner som organisasjon? Og Jehovas vitner som organisasjon oppfordrer ikke til det, bortsett fra det jeg allerede har gått gjennom, nemlig at de selvfølgelig følger de bibelstedene som de anser seg forpliktet av. Jeg vet ikke om du forstod spørsmålet. Du var også innom en publikasjon hvor det sto at de eldste som skal snakke synderne til rette skal være milde og omsorgsfulle i sin form. Ja. Det en oppfordring, eller det hvilken status har en slik mildhet eller uttalelse om at man skal opptre mildt og hensynsfullt? Det jo en oppfordring til medlemmene av trossamfunnet, de som har den oppgaven, ja. Okay, så det en oppfordring, men Ja. ikke det som kommer inn, som omtales under sosial isolasjon eller sosial distansering. Det ikke en oppfordring. Nei, altså sosial distansering, det forankres jo i det bibelske budet. Det var jo inne på korinterne. Og når da et medlem av Jehovas vitner leser det budet, så følger da det jeg har dokumentert nå, at da det en personlig avgjørelse hvordan vedkommende vil forholde seg til omgivelsene. Men hvis jeg forstår spørsmålet riktig, Bibelen inneholder en oppfordring. Ikke sant? Korinterbrevet inneholder en oppfordring, og det det de forholder seg til. Og Sæther har heller ikke gått bort fra det i sin partsforklaring. Han sier vi må forholde oss til det som står der. Og du mener at det ikke tolkes eller konkretiseres i de tekstene, som i publikasjonen og de tekstene? Hvilke tekster? Ikke faller innenfor. Ja, hvilke tekster? Altså det de tekstene som omtaler sosial distansering. Ja. Det ingen oppfordring til sosial distansering. Vel, altså det som står der jo en tekst som den enkelte må lese og ta stilling til ut fra sin egen overbevisning. Og det klart at når det gjelder akkurat det sentrale jo dette korinterbrevet, ikke omgås med, ikke sant? Det en oppfordring til den enkelte å tenke gjennom sin situasjon og følge sin samvittighet. Og mange vil jo da tenke at her ønsker jeg ikke å ha noe med vedkommende tidligere medlem å gjøre. Ikke sant? Men det ikke en plikt. Så det ikke en oppfordring, og det heller ikke en støtte til det å ikke ha kontakt med tidligere familie. Så der det jo sånn at individuelt så vil det jo være sånn at mange enige om at de ikke vil ha kontakt med tidligere familie. Så det jo klart. Da blir det jo på en måte en slags forankring av noe som noen synes naturlig da. Så det en skriftlig forankring. Men vi tar ikke avstand fra dette med at Jehovas vitner har en praksis. Jeg har ikke avstand fra det at Jehovas vitner har en læresetning om det jeg kaller sosial distansering. Vi tar ikke avstand fra det. Nei, det gjør vi ikke. Det står vi 100% innenfor. De kildene som ble dokumentert bevarer dere selv i Guds kjærlighet fra 2008
2008 og vakttårnet fra 2018 blant annet, det var jo flere andre. Ja. Tar dere avstand fra det, eller mener dere at det en beskrivelse av, om vi kaller det en oppfordring eller et uttrykk for deres tolkning av brevet til korinterne? Ja, det siste riktig. Ja. Det tolkninger av brevet til korinterne. Og så har vi da andre prinsipper, som jeg nevnte, for eksempel altså, Timotheus med... Ja. Men det som står der da en tolkning som gjort, og vil den enkelte sin samvittighet, som du da beskrevet, måtte gjøre en vurdering av brevet til korinterne, eventuelt med støtte fra tekster. Riktig. Og der mener jeg om at Jehovas vitner har de samme tekster over hele verden. Så det altså en felles kunnskapsbase, det som står i deres skrifter. Nettopp, så det vakttårnet for eksempel fra 2018, det vil du finne i alle land, i ulike språk med samme tekst. Det samme med den hyrdens bok og så videre, som lest fra. Vi tar ikke avstand fra det, men vi peker på at det den enkelte som praktiserer det, ut fra sin overbevisning. Jeg går så...